Som så mange andre, så har jeg denne våren benka meg ned foran TV-en på lørdagskvelden for å se på Hver gang vi møtes. Det er tradisjon for meg. Men denne sesongen her, så har jeg lagt merke til noe som jeg synes er veldig, veldig fint. Hver episode så er det jo én artist som er i fokus, som de andre skal hylle og tolke låtene til. Og mens kameraet zoomer inn på den som er hovedpersonen, og det gjerne kommer noen tårer for det som skjer på scenen, så har jeg sett at i nesten alle episodene så kommer det en hånd snikende inn i bildet. En hånd som legger seg varsomt på skuldra eller armen til den som blir tolka, og klemmer forsiktig. Det er Trygve Skau som har vært på ferde. Helt stillferdig, nesten usynlig, men likevel fullt og helt til stede hos den som er i fokus. Jeg synes det er et veldig fint bilde på medmenneskelighet. Men så er det også blitt for meg et veldig konkret bilde på hvordan jeg ser for meg Gud. Gud kommer ikke nødvendigvis inn med brask og bram, med store uttrykk og rungende røst i våre liv. Like ofte vil vi oppleve at Gud bare er der sammen med oss i det som er vanskelig. Noen ganger så vil vi høre Gud tale klart og tydelig. Mens andre ganger, like sterkt og viktig og helende, så vil vi bare ane Gud som en god hånd på skuldra. En forsiktig påminnelse. Jeg er her. Du er ikke alene. Jeg ser deg. Du omgir meg på alle sider, og du holder meg fast i din hånd. Du omgir meg sider, og du held meg fast i di hand. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.